Navnet mitt er Anne Berit Guttormsen, og jeg er anestesilege og jobber på Haukeland universitetssykehus. Det at jeg ble lege, det er veldig tilfeldig. Jeg synes det virker spennende, og har aldri tenkt på noe annet yrkesvalg, egentlig. Så i 1977 så gikk veien til Bergen, og jeg ble medisinstudent. Intensivmedisin, det er veldig spennende. Jeg får brukt meg selv. Jeg får brukt alle mine kvaliteter. Stadig bedre behandlingsmuligheter og bedre kunnskap gjør at vi kan redde egentlig flere enn før. Det skaper også etiske dilemmaer. Når skal vi definere behandlingen som nytteløs? Jeg tenker veldig mye på det som skjer etter intensivoppholdet. Hva skjer etter at pasienten har kommet seg ut av intensiv? Etter at pasienten er skrevet fra sykehuset? Får pasienten et liv som er verdt å leve? Den kliniske jobben, den kombinerer jeg med undervisning, veiledning og forskning. Dessverre så har jeg ikke noen egen forskningsgruppe, men jeg har deltatt aktivt i et skandinavisk forskningssamarbeid. Det arbeidet har båret frukter, og til nå så er det publisert to flotte artikler i New England Journal of Medicine. Siden 1. august så har jeg vært leder for studentenes forskerlinje her i Bergen. Det er en del av professoratet mitt. Det er 17 studenter som opptas hvert år etter søknad. Det å rekruttere medisin- og odontologistudenter til forskning tidlig, det er viktig for å øke interessen for det å forske. Som en ekstra dimensjon til det å være lege og tannlege. Jeg vet ikke hvor vi skal legge det her. For 4 år siden så var jeg ganske alvorlig syk selv. Jeg lå på sykehuset i en hel måned. Det var egentlig ganske dårlig. Og jeg så betydningen av det at legene samarbeidet med sykepleiere. At de kunne kommunisere med pasienten. For når man ligger der i en sånn sykehusseng, så er man ofte ganske forkommen. Så akkurat det her at jeg har vært syk selv, det har gitt meg en egen dimensjon i legehjernen. Og når pasienten, den kritisk syke intensivpasienten, ligger der i senga, så identifiserer jeg meg med pasienten.